Dette her er en video om og eller å. Hovedregelen er at å, det står foran infinitiv, og det binder sammen ord, setningsledd og setninger. Dette her kunne vært en veldig enkel regel hadde det ikke vært for at lydene er så like. Og da er det vanskelig å finne ut om det skal være og eller å, og da er det ikke så lett å vite hva du skal skrive. Vi starter med å. Infinitivsmerket å, det bruker vi altså bare foran et verb som står i infinitiv. Og da trenger vi å repetere verbformen. Presens, det er det som skjer her og nå. Sånn. Sånn. Nå smiler jeg. Og nå nettopp, da smilte jeg. Da er det preteritum. Og når jeg har smilt, så er det presens perfektum. Men det er altså ingen av disse verbtidene du skal sette å foran. Det er altså kun når verbet står i dets grunnform, altså infinitiv. Da skal vi se på et eksempel. Jeg liker å sove. Og det gjør jeg egentlig, så jeg tror jeg går for å legge meg. Neida, jeg var bare så sulten at jeg begynte å spise. Da skal det handle om og. Og det binder sammen like ord, setningsledd og setninger. For eksempel substantiv Kari og Ola. Eller verb, klappe og synge, eller adjektiv, mørkt og kaldt. Eller setningsledd, når mørket kommer, og det er bikkjekaldt. Eller setninger, det er mørkt ute, og jeg synes det er iskaldt. Så jeg tror jeg går og skru på varmen, jeg. Sånn, da ble det varmt igjen. Synes du fremdeles dette kan være litt vanskelig? Da skal du nå få et tips av meg. Du kan oversette til engelsk. Da vil du se at de har ikke like ord. Å blir til to, og blir til and. Du vil se det på eksemplene som vi allerede har hatt, at på engelsk så heter det to sleep og to eat, mens i de andre eksemplene vi har hatt så heter det and, curry and Ola, eller clap and sing. Det var det jeg hadde tenkt å si i denne omgang. Her er hovedregelen en gang til.